Well, I will continue with a statement that might be a hard nut for many of you. Jeg skal begynne å fortsette her nå med et utsagn, en påståelse som kan være en hard nøtt for deg å knekke. Jesus of Nazareth is not a human person. Jesus fra Nazaret, han ikke en menneskelig person. He has the Son of God, the eternal Son of God, who has become a man. Han Guds evige sønn som har blitt et menneske. But think about this. Men tenk på det her. He has become human nature, but not a human personality. Han blitt menneskelig natur, men ikke menneskelig personlighet. Jesus of Nazareth is the Son of God. This is his personality. Jesus av Nazaret altså da sønn av Gud. Det hans personlighet. But now, this personality is expressed in two natures. Divine. Men denne personligheten, den gitt uttrykk på to måter. And human. Guddommelig og menneskelig. All right. Okay. Now, think about this. You yourself, you are one person. Bare tenk på det her. Du i deg selv jo en person. Your person is in human nature. Og du i den menneskelige naturlige skikkelse. Let me tell you, you have never seen your person. La meg si deg en ting. Du aldri sett egen person. You have always seen how your person that is hidden within you is expressed through human nature. Du har bare sett den som den person som i deg har gitt uttrykk for den du. Now, when you stand and you see yourself in front of the mirror. Når du står foran et speil, you don't see your person. Så ser du ikke din personlighet. You can never see your person. Du kan aldri se din personlighet. Because your person is hidden within your skin. For din personlighet, den gjemt i ditt indre. Under huden. So you see your skin and you think you see yourself, but actually you are not. Du tror at du ser deg selv når du ser din egen hud, men i utgangspunktet så du ikke det. You see your human nature. Du ser din menneskelige natur. Now, when you look at me, you don't see my person. Når du ser på meg, så ser du ikke min personlighet. Because my person is hidden within my human nature. For min personlighet gjemt i min menneskelige natur. You see my aging skin, but you don't see my person. Du ser min aldrende hud, men du ser ikke min personlighet, meg som person. Well, yet we understand we are persons. Men allikevel så forstår vi at vi personligheter. Because we ourselves in our self-consciousness. Men for vi i vår egen selvbevissthet. Deep within. Dypt i oss. We know that we are more than a skin. Så vet vi at vi mer enn hud. And we look in the mirror and we cannot accept the fact that we are aging. Og vi ser i speilet og vi har vanskeligheter med å akseptere at vi eldres. Your person is not aging. It's your skin that is aging. Men husk på det at din personlighet, det ikke den som blir som aldrende, det huden din. And you see, for example, deep within you in your heart, in your personality. Men dypt inne i deg, i din personlighet. You are not a man or a woman. Så du verken en kvinne eller en mann. Because personality has no gender. Fordi personlighet ikke kjønnsrelatert. It is your skin that is male or female. Det ditt ytre, kroppen din, som avgjør om du kvinne eller mann. It is your skin that is Norwegian and educated in Norwegian way. Og det ditt ytre som sier at du norsk utifra det. But deep in your utdannet i Norge. But deep in your personality. Men dypt i din personlighet. You're above everything. Så du over alt. You're above gender. Så du over alt det som sagt. You're above age. Du over alder. You're above this world and you know it. Og du satt over denne verden, so, og du vet det. Why do I say this? Så hvorfor sier jeg det her? Well, obviously personality can be wrapped up not only in human skin. Jo, tydeligvis så kan altså da personlighet være satt sammen wrapped up in in human skin. Ja, så kan det være satt sammen inne i en menneskelig kropp. It can be clothed in the glory of God, for example. Det kan også være bekledd med Guds herlighet. Right? So the nature of God and the nature of the human can go together.
in one person. Derfor så kan Guds natur og Guds menneskenatur være ett, være sammen i én. When the eternal Son of God comes into our world. Når Guds evige sønn kommer inn i vår verden. He takes our nature. Så tar han vår natur. He takes our skin and brains. Så tar han på seg vår skikkelse og vår tankesett. But he doesn't take human personality because he already is a personality. Men han tar ikke på seg den menneskelige personlighet, for han har allerede en personlighet. So from Mary he takes human nature. Så for Mary så tar han en menneskelig skikkelse. So after the miraculous birth, og etter den mirakuløse conception and birth, og hvor hun ble gravid og fødsel og ble født senere. We have one divine personality who is called the Son of God. Så har vi en guddommelig personlighet som kalt da Guds sønn. Who now has or is expressed through two natures, divine and human. Som nå etter fødselen gir seg uttrykk i to forskjellige typer. Den guddommelige og den menneskelige. Now I hope that you get this explanation from your pulpits. Og jeg håper at det er denne forklaringen også du får fra prekestolen der du går. Because this is the heart of Christianity. For dette som vi snakker om her, det er hjertet i kristenhet. Jesus of Nazareth å være en kristen. Jesus of Nazareth did not become the Son of God when he was miraculously conceived. Jesus fra Nazaret, han ble ikke Guds sønn når han ble født av Jomfru Maria. Jesus is the eternal Son of God who now has become human. Jesus, han er Guds evige sønn som nå er blitt menneske. And continues to be God's son in history. Og han fortsetter å være Guds sønn langt inn i historien. But this time not only as God, but as man as well. Men denne gangen ikke bare som Gud, men også som menneske. Let me give you an example. Jesus is claiming this very clearly. La meg gi deg et eksempel her, og Jesus han sier dette veldig klart. John 3, verse 13. Johannes evangelium, kapittel 3, vers 13. No one has ever gone into heaven except the one who came from heaven. Og ingen steget opp til himmelen uten han som steget ned fra himmelen. The Son of Man. Menneskesønnen. No one has gone to heaven except the one who comes from heaven. Ingen har gått til himmelen uten at han som kom fra himmelen. Where does Jesus come from? Så hvor kommer Jesus ifra? Now he doesn't call himself Jesus here, as you noticed. Og du ser jo her at han kaller seg ikke selv for Jesus her. He calls himself the Son. Han kaller seg for sønn. Also he says he calls himself the Son of Man, and this is a little bit confusing. Og han kaller seg også menneskesønn, og det kan virke litt forvirrende. Now everything about the Gospel of John is very complicated. Og alt som og står i Johannes evangelium, det ganske komplisert. Because it's a very, very, very different. It's a priestly tradition. Det er veldig, veldig forskjellig, og det er en prestelig tradisjon. There are several places in the Gospel of John where Jesus claims that he comes from heaven. Det er flere steder i Johannes evangelium hvor Jesus påstår og fremsier at han kommer fra himmelen. So, only the one who is divine personality with God. I didn't hear you. Only the one who is divine personality and who is with God eternally. Og bare den som da guddommelig personlighet og med Gud can claim that he is now on earth kan si at han after nå coming på jorden, from heaven. Etter at han kommet fra himmelen. Now, this will become clear a little later. Dette her skal bli litt tydeligere for deg etter hvert. But you have to understand that when you meet Jesus in the Gospel of John, you meet a divine personality who now has become human. Men du må forstå det at i Johannes evangeliet, når du leser om Jesus, så må du forstå at han en menneskesønn fra himmelen som nå blitt menneske. Now, when John says, in the beginning was the word, når Johannes sier at i begynnelsen var ordet, he doesn't mean sort of a spoken something. The word is a personality. Så ikke det bare et ord som talt ut, men ord, There is something that the early Christians in the Johannine community knew. Det noe som var i den tidlige kristenhet i et samfunn som han nevnte navnet på, som jeg ikke hørte godt.
that needed no explanation. Som ikke trengte å forklares. John presumes that the people that he writes to knew what the word is. Johannes, han antar de som han skriver til forstår nettopp dette som da blir talt om ordet. But the problem is that we don't know it when we need an explanation. Men ofte så er det sånn at vi er dem som trenger forklaringen, for vi forstår det ikke. Now, John wrote his gospel at the end of the first century in Ephesus. Johannes, han skrev sitt evangelium i det første århundret i Ephesus. John and many of John's followers, og Johannes og hans etterfølgere, moved out in Jerusalem shortly before the siege of Jerusalem and the Jewish wars, og flyttet ut fra Jerusalem før Jerusalem ble inntatt, that broke out in the 68 after Christ. Og så den krigen da som brøt ut i 68. Remember, Jesus predicted the destruction of the temple and the end of Jerusalem. Og Jesus forutsa ødeleggelsen av tempelet og ødeleggelsen av Jerusalem. In the synoptic gospels he says to his disciples. Og i de synoptiske evangeliene så sier han til disiplene sine. When you hear about wars or rumors of wars, når du hører om kriger og rykter om kriger. When you see the hunger and when you see the earthquakes. Når du ser hungeren og du ser jordskjelvene. You know that the end is near. Så vet du at enden er nær. And he says very clearly. Those who are in Judah, let them run towards the mountains. Og han sier det var ganske tydelig at de som er i Judea, la dem fly opp til fjellene. And again, the voice of Jesus is reminded in the revelation of John. Og vi ser også det igjen, at det blir husket på Jesu røst i åpenbaringsboken. In chapter 17, I believe. I kapittel 17, tror jeg. Where the angel... proclaims the destruction of Babylon. Hvor engelen uttaler ødeleggelsen av Babylon. And God speaks and says, come out of her, my people. Again? Come out of her, my people. Ja, Gud, hvor da Gud sier, kom ut fra henne, mitt folk. So that you would not share in her doom. Så ikke du blir del i hennes dom. Jesus is calling out his disciples. He's calling them out of Jerusalem because Jerusalem is the harlot riding on the beast. Jesus han kaller sine disipler ut fra Jerusalem fordi Jerusalem er horen som rir på sin hest eller rir på sitt beist. That will be burned by the fire of the Romans. Som vil bli brent av romernes ild. Who are her lovers? Som er hennes elsker. And Rome is the beast that the whore is riding on. Og Roma er jo beistet som horen rir på. And this is another way for John to retell the judgment of Jesus from Pilate, who was a Roman, and Herod, who was a Jew. Break it up. Yeah. Well, this is a different way of John to retell the story. Ja, dette er en annen måte for Johannes til å gjenfortelle denne historien, denne profetien. Of the court case against Jesus. Denne rettssaken som var mot Jesus. That was done first by the Jews and the high priest of the Jews. Som i første omgang ble gjennomført av høyeprestene, yppersteprestene. And then it went from Pilate to Herod and from Herod to Pilate. Og så gikk det jo da fra Pilatus til Herodes og fra Herodes tilbake til Pilatus. So you have this alliance between Jews, religious Jews and Romans who are the political system. Against Jesus. Og så har du den allierte makten da, mellom religiøse jøder og de politiske romerne, so som hatet jøder. Basically, the prophecy against Babylon is prophecy against Jerusalem, who has become the whore of the Romans. Så den profetien som er om Babylon, er egentlig en profesi om Jerusalem, som har blitt horen til romerne. And basically, it's another way to retell the story of stone upon stone will not be left in that temple. Og det er bare en annen måte å fortelle den historien som forteller om at sten på sten skal ikke bli igjen i tempelet. So basically
John with his disciples is in Ephesus, far away from the destruction of Jerusalem. So Johannes og hans disipler, de er langt fra Jerusalem, de er i Ephesus. And he's probably writing about 10 years later after the destruction. So han skriver antageligvis 10 år etter at Jerusalem ble ødelagt. Where the prophecies of Revelation have been fulfilled. Og egentlig hvor profetiene i om åpenbaringen og det som står i åpenbaringen har blitt synlig og gjennomført. The great whore Jerusalem is being burned by the fire of her lovers. Og den store horen Jerusalem har jo da blitt brent av sin elsker romerne. The Jews are scattered around the Near East. Og jødene, de er spredt rundt i hele Midtøsten. The Jews are left without temple. Deres tempel er borte. And their hostility against Christians has become greater than ever. Og deres fiendskap mot kristne, den har blitt større enn noen gang. Because they are now struggling to survive in new conditions. For nå kjemper de for å overleve i nye omgivelser. But Christians celebrated the destruction of the temple. Men de kristne, de feiret denne ødeleggelsen av tempelet. Because they knew that Jesus was condemned by the priests of the temple. Fordi de visste at Jesus, han ble jo fordømt av prestene i tempelet. And that they destroyed him. At de ødela ham, who is now destroying them. Som nå ødelegger dem. So Revelation is about Jesus coming up to where he came from, going up to where he came from. So Openbarings, the book of Revelation. Ja, Openbaringsboken er jo snakk om at Jesus, han er da gått opp igjen og sitter der oppe. And basically he's judging now those who judged him, first the Jews and then the Romans. Så han dømmer jo da de som dømte ham, først jødene og så de andre. And he's the slaughtered lamb who now become the king of kings. Han er jo da det slaktede lammet nå som er blitt kongenes konge. And his blood is spilled for the salvation of those who believe in him. Og hans blod er jo utøst for de som tror på ham. But it works as punishment against those who killed him. Men det virker jo som en straffedom mot dem som drepte ham. So seven trumpets and seven bowls of wrath. This is everything that God pours upon Judah. Så syv trompeter og syv skåler med vrede er det som blir helt over Judea. Of course, later it will be applied to the Romans as well, but as a secondary act. Og senere så vil det også treffe romerne, men da som en handling nummer to. Because just as salvation comes first through the Jews and then to the Gentiles. For som frelsen kommer fra jødene først, så til hedningene. Condemnation and judgment comes first to the Jews and then to the Gentiles. Så kommer også da forbannelsen og vreden over jødene først, og så hedningene. But now, John is writing the gospel in a very difficult context. Og Johannes, han skriver da sitt evangelium i en ganske sammensatt mening og tenke. The Jews have become meaner against Christians than ever. Og jødene har nå blitt enda slemmere mot de kristne enn noen gang. There's a great hostility against those two groups that were initially Jewish groups. Og det er nå blitt et ganske stort fiendskap mellom disse to gruppene som that before were one. They were Jewish. Så var det jo jøder. They were Jewish. Yeah. Once were followers of Jesus the Christ. En gang så var de da etterfølgere av Jesus. And the others were those who crucified him and said yes to his crucifixion. Og de andre var jo de som korsfestet Jesus. And those who were against Jesus, og de som var imot Jesus, in the apocalypse are called the satanic synagogue. Og i apokalypsen så er det de som blir kalt for den sataniske synagoge. Because now the temple was destroyed. For nå var jo tempelet blitt ødelagt. And there was a new school that was formed not far away from the destroyed Jerusalem. Og det var en ny skole som ble opprettet ikke faktisk så langt unna Jerusalem. In a city called Jamnia. I en by som heter Jamnia. One of the great rabbis formed a theological academy. En av de store teologer, eller rabbier, han dannet et teologisk institutt. Actually, these are the rabbis who canonized the Old Testament the way we have it now. Og det var disse rabbinere som kanoniserte det gamle testamentet slik vi har now, det i dag. That was done in the year 90 of the common era. Det ble faktisk gjort i år 90 so, etter Kristus. This school started producing very many texts against Christians. Så denne skolen, den begynte å gi ut og skrive masse tekster som var
imot de kristne. That is why when John writes his gospel, det er derfor når Johannes skriver sitt evangelium, 70 times he mentions the Jews. 70 ganger så nevner han jødene. And the Jews is always derogative. Og jødene er alltid de som er de aggressive. Now, think about this. The Jews wanted to kill him. Husk på det her, det var jødene som ville drepe ham. And the Jews are those who said, are you making yourself equal to God? Og det var jo jødene som sa, det er det du som gjør deg lik Gud? Vil du gjøre deg lik Gud? The Jews do not trust him. Jødene, de stolte ikke på ham. The Jews did not believe in him. De trodde ikke på ham. Some Jews this, some Jews that. John is very emphatic about who the Jews are. Johannes, han er ganske spesifikk når det gjaldt jødene. Noen det og noen det. But think about this. Jesus was a Jew. Men husk på det. Jesus, han var jøde. His 12 disciples were Jews. Hans 12 disipler var jøder. So when John uses the term Jews, he doesn't mean it ethnically. Så når Johannes beskriver og omtaler jødene, så er det ikke en etnisk beskrivelse. It was a demarcation of faith. Det var a sign of particular faith. Ja, det var bare et tegn på en spesiell tro. The Jews were the followers of Moses. Jødene, de var etterfølgere etter Moses. And you will see several quarrels between him, between Jesus and the Jews who upheld Moses. Og du vil gjennom evangeliet se mange fighter og samtaler og diskusjoner med Jesus og jødene som fulgte Moses. And at some point in chapter 5, Jesus will say to the Jews, you don't believe me. Ja, i kapittel 5 så sier Jesus til jødene, du betror ikke på meg. You don't believe Moses either, because he wrote about me. Men da tror du ikke på Moses heller, for han skrev om meg. So basically, Jesus stand against the Jews. Så i hovedsak så står egentlig Jesus imot jødene. And now, according to John, og da ifølge Johannes, the word is a key phrase to understand who Jesus of Nazareth was. Så ordet ord en nøkkelbeskrivelse om hvem Jesus egentlig var. Jesus of Nazareth is the incarnate Word, Son of God. Jesus fra Nazareth, han det inkarnerte ordet sønn See, av Gud. The reason why the story of the miraculous conception is not in the Gospel of John. The reason why the birth of Jesus is not in the story of John. Grunnen til at historien om fødselen til Jesus ikke står i Johannes evangeliet. Is basically to help us understand that his beginnings, his origin is in heaven. I utgangspunktet gitt til oss og skrevet til oss for at vi skal forstå at hans opphav i himmelen. Which is the symbol of eternity. Som et symbol på evigheten. So basically, if you want to know where the existence of Jesus of Nazareth began, så hvis du da i utgangspunktet vil vite hvor livet til Jesus startet, you need to think about heaven, så må du tenke på himmelen and eternity. Og evigheten. Because Jesus of Nazareth is the symbol of heaven here. Og Jesus, the eternity in time. Ja, så Jesus han et symbol på himmelen her, evigheten i tiden. So, in him and through him, eternity connects with time. Og i Jesus så blir det en forbindelse mellom evigheten og tiden. So that time can connect with eternity. Slik at tiden kan også bli koblet opp mot evigheten. So in him, heaven comes down to earth. Så i ham så kommer himmelen ned til jorden. So that the earth can be reconnected with heaven. Slik at himmelen kan igjen bli koblet til jorden. So that the kingdom of God would be on earth as it is in heaven. Slik at Guds rike kan komme til jorden og være på jorden slik som det i himmelen. Good place to end. Det var et bra sted å slutte. Da tar vi en pause. 5 minutter.